Ja, president. Det er kjent for de fleste i vårt kongerike at Nordland fylke og hele Nord-Norge går så det suser under dagens regjering. Vi har en bedre økonomisk utvikling enn resten av landet. Og det setter stadig nye nordnorske rekorder, ikke bare på lav arbeidsledighet, men også i omsetning og eksport fra primærnæringen. Men president, aller gledeligast er det å registrere at rekruttering av ungdom til distriktsnæringen, fiskeri og landbruk, det øker etter mange tiårs nedgang. Det er derimot én eksportrekord Nordland og Nord-Norge burde vært foruten, og det er eksporten av ungdom sørover. Nord-Norge har mangel på arbeidskraft og behov for kompetanse, så dette er et stort paradoks. Og derfor må vi si ja til å utvikle og verdiskape de enorme nordnorske naturressursene, både på hav og på land. Vi må si ja til å skape nye, bærekraftige og spennende arbeidsplasser med nye teknologiske og miljøvennlige løsninger. Så president, dette handler i bunn og grunn om hvordan politiske signaler vi sender ungdommen vår. Det er vi politikere som må være fremtidsoptimisterne, vi må være bjellesauene, og vi må vise veien til fremtiden. Og historien vil vise om dette Storting forstod den tiden vi levde i nok til å skape den fremtiden som ungdommen ønsker å investere i. Så jeg har et håp om at vi skal bli bedre til å si ja til mulighetene og mindre nei. Ungdommen i Nord-Norge må ha trua på at landsdelen får utvikle seg, at ressursene skal utvikles og det skal investeres i en fremtid som ungdommen vil ønske å ta del i. For sitt fylke, for sin landsdel og for landet vårt. Og så har jeg et ønske, president. Det er om mer politisk framsnakking av bærekraftig utvikling til stadig mer miljøbevisst ungdom, med mer politisk retorikk om å forandre for å bevare. Som kjent er politiske kompromisser kun fullkomment når alle parter får det de ikke vil ha. Derfor så må ikke det grønne skiftet gå i miljøfeller. Vi må ikke slutte med alt vi gjør så bra, og som vi skal utvikle videre, som vi tjener penger på, og som skaper dagens velferd. Det grønne skiftet handler om ny kunnskap, teknologiutvikling og verdiskaping i en grønnere og mer bærekraftig retning med bedre sameksistens på kloden vår. Da kreves det gode politiske kompromisser som legger til rette for å ta i bruk våre store naturressurser på hav og på land på en ny og fremtidsrettet måte. Og spesielt så ønsker vi gode politiske kompromisser for utvikling av ressursene på nordkloden.